alle lykkerne skal velkommen til Varehøvgård NM i Søvaklubbing, der vi skal ha konkurranse i både Norgesmesterskap i Søvaklubbing og ølhåndtering. Men det er også andre konkurranser. Du har konkurranse for juniorklassen, mellomklassen, du har for senior, du har for NM, du har for åpen, der de utenlandske deltakerne kan delta. Og så har vi NM i ølhåndtering og åpen klasse i ølhåndtering. Og så blir det jo avslutning da med en NM-finale i ølhåndtering og Søvaklubbing da. Masse fine dyr har vi, fantastiske gjeng med klubbere, fantastiske med dugnadsfolk og en særdeles god komité som har fått til dette arrangementet. Så jeg er veldig stolt i dag for man har fått til dette her på Varehaug. Det er knuggen i trall. Hva tror jeg det er før det kan være det der? Fra tidlig kan den maksimalt opp der. Trenger det blodet, og hva er det kvinne? Det gjelder å ha. Let's go! Dømmer NM i klubb. Så når vi går frem på scenen, da ser vi helst etter dobbeltklubb. Og måten de behandler dyre på er også viktig. Dyrebehandling er viktig, og så når vi liksom følger med, må være tett innpå de, følger de hele veien, må ikke ta blikk ifra, og da er vi på jakt etter denne dobbeltklubben eller finpussen, at den ikke er. Og når vi dømmer bak, da går vi etter og ser hvor mye som står igjen på sauen. Og da er det liksom en centimeter høyt, og antall lengde så dømmer vi feil på det da. Det er liksom det som gir utslag i den hovedsummen som kommer opp på tavler til slutt. Det er hovedsakelig, og så skal det ikke være sår, da trekker vi også, hvis det er kutt, da trekker vi. Så det er jo helst det vi ser etter. Ølhåndtering er også en viktig del av klubbingen. Alle uller som klubbes blir lagt direkte i ulike kasser. Fellull og bukull skilles. De må ta et rusk og fjerne ull som ikke er god nok til å bli med videre. Klipperen skal ha en fin og ren arbeidsplass. Da er det viktig å holde tempo oppe. Uller blir så godt igjennom at dommere og poengsum blir gitt. I've done 10 World Championships competitions and I thoroughly enjoy it and I like teaching young people to do the blade shearing as well. Alle sier de det er overrekt dyr, og i tiden med fokus på dyrevelferd, så må vel sauerdrift være en av de driftene som følger mest i smak, så folk som mener at dyr må få lov til å gå fritt på hav og på hav. En skulle tro at NM i saueklubbing og ølhåndtering kun var for de spesielt interesserte. Men her kan jeg finne aktiviteter for unger, voksne og de skikkelig voksne. Jeg kan møte leverandører av gjødsel, sauegrind og arbeidsklær, møte ulike bondeorganisasjoner, mattilsynet og slakterier. Jeg kan få seg lammetallerken, og ble også arrangert bondepub på fredagen. NM i saueklubbing og ølhåndtering er for alle som er interessert i landbruk, og spesielt sau. Og det blir råd, for det blir leir, og det er